Det här. Intro. Det lukter biff. Hei. Hei. Dette Karoline. Dette Jakob. Og nå skal vi klippe håret med en kjøkkensaks. Mye klippe? Jeg har allerede klippet Jakob. Hvis dere vil se før og etter bildet, så kommer før bildet her. Og så får dere se etter her nå. Han har ikke så mye å klippe, men vi kan klippe det for det. Skal lage striper her, tenkte jeg. Det min plan. Nei. Det kan, hvor blir det? En clean opp her. Det dritkjedelig å se på. Ser bra ut da. Med striper. Nei, ikke med striper. Og så skal han klippe meg, og jeg tenker jeg skal klippe det i hvert fall 20 cm. I hvert fall hit da. Nei. Litt mer. Så mye. Ta her oppe. Ja. Og se på håret mitt. Det er dritlangt og... Dritlangt? Nå har han et langt som jeg synes er langt, så det er bare å høvle det vekk. Det blir så bra. Så hvis du vil se jeg får julesveis og Jakob får sånne striper, så er det bare å følge med videre. Som dere sikkert har fått med dere, ruller vi rundt som tidenes brødre. Du begynner. Hva? Ja, for da skal jeg vite om jeg skal ta igjen, eller... Jeg vil, da skal jeg ta igjen. Nei. Da skal jeg klippe, ass. Er det noe som henger der? Bæsj? Hei, velkommen til min frisørtime. Hva er ønskene for dagen? Normalt. Hvis du klarer det. Normalt skal ikke bli. Da begynner vi her. Prøv da. Prøv ordentlig. Åh, Karo. Karo. Åh, dette blir ikke bra. Nei. Ok, nå må jeg skjerpe meg. Nå skal jeg gjøre litt bedre her. Som en sånn jævla kjøkkensaks. Åh, dette blir bra. Gjør det vondt? Nei, det høres vondt ut. Det tar så store som klumper av gangen. Må bruke en kam, sånn som du gjør på... Ja, ja, ja. Blir det der? Husk ikke det. Ja, det er ikke faktisk. Da gikk det. Det blir bra, da. Det blir bra. Jeg tror det. Åh, det blir sånn lag. Åh! Hva da? Der skal man klippe den. Det er litt vanskelig å ikke få det sånn laget. Prøv å dra oppover, og så klippe samtidig. Og så... Åh, klapper jeg der. Napper du så? Åh, står det ikke på, altså. Det er ikke så ille. Jo, det er ille, vet du. Akkurat det der. Det er ikke så ille. Flekker. Det er liksom ikke noe å ta tak i engang, vet du. Vi går rundt sånn her. Det er jo skjem, vet du. Sitter sånn. Nei, vet du. Det er bedre kjære, altså. Det er noe skjønner at det ikke er mulig engang. Ja, nå gir vi oss. Føler du å bli litt sånn modell nå? Jeg ser jo hjemløs ut. Hjemløs? Det er skabb. Ser du på skabb? Åh, det gjør det! Rest in peace. Jeg skjønner at alle må dra til velutdannet frisører for ikke få sånn her. Det blir litt mønster nå. Nei, det blir ikke mønster. Det blir flekker. Flekkemønster. Det er en neglesaks og sånn her kjøkkentaks. Du skal klippe med den der, så kommer du til å ta år og dag. Se deg i morgen. Blir det litt bedre nå? Ja. Litt. Se på navnet, litt bedre er det ikke det? Før? Etter? Nå ja. Se på det jeg sier, Hurt. Var det ikke bra? Ja. Ja. Det er ikke bra. Det er jo umulig uten sånn maskin, da. Det burde jo skjønt for lengst. Nå bare bedre øvel, da. Nei, det kan jeg ikke bruke. Det går an, det gjør du best for en gang. Det begynner å bli bra. Det gjør ikke det. Trekant. Kan jeg få sånn CR7? Det er det her, bare kjenner jeg. Cristiano Ronaldo. Ja, skal vi klare det. Den skal du ikke bruke. Er det en neglesaks? Den skal vi da. Hva faen, da er det heftig negler da. Det er noen avbiter. Jeg har brukt det. Dette er bra. Nei. Den er også... Oi. Stakkars håret ditt, Jakob. Ja, så det er mitt resultat. Da er det min tur med litt fett hår. Nei. Hva gjør du da? Flipp håret. Vent litt, nå må vi slappe litt her. Nå må vi ta på den her først. Slapper du? Slapper du? Er det best for deg? Han flipper med han sånn. Er det ikke? Oi. Se hvor skjem den drittsaksa her er, så skjønner jeg hvorfor det her går til ***. La meg gjøre det. La meg. Det går jo ikke. Nei, det er det jeg sier. La meg gjøre det, jeg klarer det mye bedre. Det blir veldig kort her, da. Ha det bra, Karo. Oi, oi, oi. Nei, nei, nei. Åh, det ble ikke rett igjen. Oi, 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 oi. Det ble ikke rett. Det her skal være julesveisen min. Vi må bare ta det med. Vi må bare ta det, Karin. Åh, det er vondt å se på. Hallo, hvor er vi? Oi,
Skal vi se ferdig der? Det svarte. Jeg har ikke noe lyst til å gjøre dette lenger. Har du ikke det? Jeg kan gjøre det. Bare klipp resten like langt, så er jeg ferdig. Du har så vondt av det. Det er ikke så jævlig lett å klippe håret ditt, når du liksom må holde det. Ja, ja. Håret ditt tar litt lenger tid for å vokse ut mitt, vet du. Derfor er det liksom jævlig. Ja, ja, men det er bare å klippe litt kort igjen, så blir det bra. Ja, det er sånn triks som frisører du gjør. Har du sett det? Den er perfekt. Bytter ut skjerm saks. Å, det blir så godt å få klippet håret. Kjøp saksen opp på Staples for 99 kroner. Nora! Oi, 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 oi. Hva skjer nå? Ingenting. Det blir fint. Det blir fint, sa hun som sa at det der ble fint. Altså, det der er min saks. Det må vi bare få frem. Det ble jævlig bra. Om jeg skulle tørre å si det selv. Hva skjer nå? Det blir bra. Ja, her klippes det f***ing. Hvor lang? Tar du hele baksida i en klipp? Ja, det var jævlig effektivt. Oi da. Hva skjer det da, Nora? Fanker det litt. Ja. Det blir jo ikke rett, vet du, Karin. Men for de som ser litt dårlig, så blir det rett. Nå har jeg ikke driv å klippe noe helt random nå. Jeg skal bare sjekke om den her funker. Skal bare sjekke om den funker, ja. Ser du så bra det er? Man ser ikke så mye. Man ser at det er hår som er klippet, hvertfall. For det er sånn, ja. Dårlig lys her, jeg ser liksom ikke så bra. Det er alltid sånn når man går til frisøren, tar en speil bak sånn. Bare, er du fornøyd? Så sitter jeg bare... Ja. Nei, det ble egentlig helt jævlig, men så tror jeg ikke å si det, så bare, ja, ja, kjempefint. Bølgete, alltid jeg skal være bølgete hår. Er det ikke det jeg utsetter deg? Ja, oi. Da ble det sånn firkanter da. Å fy. Bort sånn, og så opp sånn. Hæ? Osj. Du må klippe vekk det. Stå i den tillingen. Åh, du har klipper å gjøre det. Ja, ja. Vil det bli noe? Ja, det blir ikke så gøy. Ups. Ups. Det er noe jeg sommerer. Det er jeg. Er det krise? Det er veldig skjev, faktisk. Det blir ikke så gøy. Hvor er det bra? Ja. Ikke om du sitter skjevt med hodet, men jeg flytter selv skjevt. Der er da resultatet. Sånn. Det så ikke så skjevt. Jeg ser ikke så ille bakfra, liksom. Så hvis du bare går med... Nei, men det er litt viktig at det ser bra ut forfra. Nei. Åh, skjønner du. Tror ikke du skal bli frisør? Tror ikke jeg skal bli frisør. Er det litt rettere nå? Nei, det var ikke. Du sitter jo skjevt med hodet. Nå er jeg ferdig. Her er mitt hår, og der er Jakobs hår. Skamklipt. Perfeksjonisme. Ja, for noen så er det det som er alt som skal til.